Her er da en video fra Skålefjell i Strongfjorden i dag. Det er 3. april og klokka er snart 6:30. Sitter her i et utrolig flott vær. Oppe på toppen da. Lite grann til trekk er det da, men det er ved begynnelsen av april. Det er jo knallflott. Nå ser vi utover i Stabenes og vinst i Strongfjorden. Nå er det et veldig motlys her også. Ute ble det ikke så godt å se så mye. Nå ser vatten ut i her. Nå ser vi øynene ute i Florø. Ser ut som de holder på Svillung der ute på Transøyna. Ja, skrova da til høyre der. Rett midt i bildet. Rekstad, Skorpa på Tallen. Og så ser vi jo på Tore Heia. Kjære, kjære Tore Heia. Holdt det på å si. Og så er det da Utrevågefjellet. Og ned igjen på Osland. Denne ruta jeg gikk på. Jeg vet ikke hva det var da. Søndag, tror jeg. Og så da er det ned igjen i Strongfjorden. Bent ned og til. Det er utgang på Understad. Mot lyset der. Og her er det jo ganske beint ut for rett ned igjen i Stongstølen. Til høyre her nå, og så ser vi da Stongsvatten og Oslandsvattene. Og ned igjen på Osland. Øver igjen i Førdefjorden. Og da innover på Indrevågefjell da. Vi er inne ved Norddalen da. Nå ser vi Bleie helt der inne. Det er ikke så godt å se disse fjellene der inne nå. Vi ser store hesten om midt i bildet. Yes! Det var en sveip herifra. Fantastisk flott tur. Får de ha en fin helg, alle sammen. Hei!